Men se, du irritert på ungdommen. Jeg skal bare hive inn, for jeg så irritert på ungdommen? Ja, nå skal du spille sånn. Må du hjelpe meg her? Dette nattasang til ungdommen, Anne. Jeg ville målt litt mer heavy metal for å liksom få dette irritert til å komme fram. Tore er dødsko på å synge. Tore, når trollmor har lagt. Ja. Når trollmor har lagt sine 11 små troll og pustet bunnet dem fast i svansen, da synger hun for sakte 11 små troll. Kunne ikke den mamma gjøre det? Den vakreste ord hun kjenner. Og så kommer det. Ai, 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 buff. Ai, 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 buff. Når ble vi bit for bit? Ai, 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 buff. Ai, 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 buff. Altså, det er...